Takk for det. Veldig hyggelig å være her. Som nevnt så kom det en rapport i mars i år på bestilling fra Digitaliserings- og forvaltningsdepartementet DFD og hovedsammenslutningen i staten. Rapporten framhever den grunnleggende viktigheten av at riktig kompetanse for at statlige virksomheter skal kunne levere på samfunnsoppdragene sine og levere gode tjenester. Den rapporten beskriver status, trender og utfordringer med å rekruttere, utvikle og beholde kompetanse i staten og identifisere tiltak for å bli mer attraktiv. Og som sagt, i dag skal jeg si litt om hvordan DFUHR som vi har lagt kan bidra i dette viktige arbeidet. DFU sitt samfunnsoppdrag er blant annet å bidra til stordriftsfordeler i staten, og det er også det vi ønsker å gjøre med denne løsningen vi tilbyr, DFUHR. Vi ønsker å gjøre staten totalt sett som mer attraktiv. Vi ønsker å gjøre ansatte mer fornøyde, som er en viktig ting i HR-arbeidet, og også bistå virksomheter med å gjøre ting bedre og mer effektivt. Staten har ganske mange gode kvaliteter i forhold til å være attraktive, blant annet med interessante arbeidsoppgaver, gode fagmiljø og gunstig livsfasepolitikk. Men som nevnt, så har staten utfordringer med å rekruttere og beholde enkelte grupper i et stramt arbeidsmarked. Og det er jo de samme gruppene som arbeidsmarkedet for øvrig har utfordringer med å beholde og rekruttere, som IT-personell, jurister, økonomer og så videre. Det rapporten ser er at manglende utvikling av de ansatte er en viktig årsak til de slutter, og dermed er det sentralt for virksomheten å utvikle de ansatte for å beholde dem. Og rapporten fremhever at det er et betydelig potensial i å klare å utvikle og beholde disse gruppene. DFUHR det er et produkt som tilbys til statlige virksomheter fra DFU. Det er en helhetlig HR-suite basert på SAP SuccessFactor, og den leverer HR-prosessstøtte fra A til Å gjennom modulene rekruttering, onboarding, læring, medarbeiderutvikling og HR-kjerne, som har en tett integrasjon med lønnssystemet. Og i denne løsningen så er kompetanser navet, og det er god støtte for strategisk kompetansestyring, som da etterspørres i denne rapporten. Løsningen har funksjonalitet for ledere, ansatte og HR-medarbeidere. Så ønsker jeg bare å vise en liten video før jeg går videre. Med strategisk kompetansestyring gjennom DFUHR vil ansatte se muligheter internt i virksomheten og ta initiativ til egen videreutvikling. Dette vil gjøre virksomheten til en mer attraktiv arbeidsgiver. Jobbprofilbyggeren gir en god oversikt over hvilke kompetanser som er nødvendige for å levere på morgendagens utfordringer og mål. Oversikten inkluderer hvilke kompetanser, sertifikater og autorisasjoner som finnes internt, og hvor de finnes. Dette vil sette virksomheten i stand til å ta en bedre beslutning om hvilke kompetanser som må utvikles internt, og hvilke som må rekrutteres eksternt. Bruk DFUHR for å tilrettelegge medarbeiderens videreutvikling og gi dem muligheten til å ta ansvar for egen læring. Med den enkle tilgangen til læringsaktivitetene virksomheten tilbyr, vil medarbeiderne selv kunne gripe muligheter og utvikle seg i takt med virksomhetens behov. DFUHR har også støtte for ledere, slik at de kan fokusere på god oppfølging av sine medarbeidere. Lederen får kontroll på hvilke kompetanser som må utvikles, og sikrer samsvaret mellom medarbeiderens utvikling og virksomhetens overordnede mål. Ja, det var
høre litt overordnet om løsningen. Den første tingen som rapporten trekker fram, som relevant for verktøyet vårt, det behovet for å kartlegge kompetanse som trengs for oppgaveløsning. Altså hvilken kompetanse trenger man for å levere på samfunnsoppdraget sitt. Som en forlengelse av det, så anbefales det å lage en oversikt over kompetansen du har, og da kunne gjennomføre en gap-analyse på hvilke kompetanse man trenger, og sette opp tiltak. Og så er det også et fokus på, kan man utvikle internt, så er det å foretrekke framfor å måtte gå og rekruttere. Så ser vi at det vil være mange ulike kilder til kompetanseheving i fremtiden, og det vil være ulike behov hos ulike virksomheter. Det ser vi hos våre kunder. Og i DFØH har man mulighet til å registrere kompetansebehov og faktisk kompetanse som virksomheten har. Når man skal lage en oversikt over kompetansen man har, så er det i hovedsak to måter å gjøre dette på i systemet. Den ene er leders kompetansevurdering av sine medarbeidere. Det å gjennomføre en slik vurdering gir et godt grunnlag for ledere til å kunne både forberede og starte medarbeidersamtalen. Da kan man vurdere, er det noen av mine ansatte som har kompetanse i virksomheten, har identifisert man trenger. Eventuelt er det noen som har et ønske, et grunnlag, forutsetninger som man kan bygge videre på og utvikle seg mot det man skal ha. Så vil også dette gjenspeiles i karriereverktøyet, det kommer jeg litt tilbake til. Den andre varianten for å kartlegge hvilke kompetanser vi har, det er 360-graders vurderinger. Da blir medarbeideren sine kompetanser vurdert av kolleger, av underordnet, av leder og eventuelt andre interessenter. Og så gjennomfører også medarbeideren en selvevaluering. Her kommer det litt et standard oppsett i systemet, men leder har også mulighet til å legge til og fjerne deltakere. Og med denne så kan man avdekke skjulte svakheter og skjulte styrker, og blindsoner. Og så er det litt ulike måter å bruke systemet på. Hvis man har gått det steget og tatt i bruk jobbprofiler, så vil kompetanser knyttet til medarbeiderens jobbrolle automatisk bli populert inn i dette skjemaet. Og så kan leder også legge til kompetanser fra kompetansekatalogen. Og når alle har vurdert, så vil man få flere grafiske fremstillinger, som dere ser et eksempel på her, der man blant annet kan se gapet mellom medarbeiderens egen evaluering og hvordan andre evaluerer de. Så gir systemet også lederoversikt over sine medarbeidere. Det dere ser til venstre, det er jo de kompetansene som virksomheten har lagt inn, og så kan man i systemet merke om det er kjernekompetanse eller kritisk kompetanse og så videre. Så har man oppe lederoversikt over sine medarbeidere, og så er det også mulig i systemet å merke om en enkelt medarbeider har ingen gap, som dere ser i grønt der, på en gitt kompetanse, eventuelt om det er mørkeblått, og da synliggjør at det er stort gap. Og så kan man ha varianter imellom også, for å kunne enkelt visualisere hva som er dekket, og hva som må jobbes videre med. Så gir også systemet oversikt for den enkelte ansatte. Hvilke ferdigheter og kompetanse skal vedkommende ha i sin nåværende stilling? Og det kan type være noe man setter sammen mens man har en medarbeidersamtale med sin leder. Så har han også oversikt over ferdigheter og kompetanser vedkommende må få for å bli aktuell for en fremtidig stilling. Og så kan også systemet gi anbefalinger basert på hvilke aktiviteter som den ansatte har i systemet.
Så det var den kartleggingen av kompetansebiten. Og så fremhever rapporten også forbedringspotensialet knyttet til det å utvikle egne ansatte. Som jeg sa, så anbefaler rapporten et fokus på det før man vurderer å rekruttere. Og da hovedfokuset på to ting. Det å opprette systemer for medarbeiderutvikling og for parallelle karriereløp. Så ser vi at det ganske stort potensial for å digitalisere medarbeidersamtaleprosessen i staten. Det veldig mye papir, og det medfører jo en betydelig risiko for at papirskjemaene enten havner i en skuff eller i verste fall blir forsvinnet, sånn at man får veldig lite kontinuitet over år. Så med systemet så får man tilgang på en digital medarbeidersamtaleskjema. Det gir leder full oversikt, og man har det tilgjengelig på samme sted som man har alt annet av lederoppgaver. Man får mulighet som leder til å følge ansattes utvikling mer strukturert og over tid, som sagt. Og det mulig å ta inn virksomhetens strategi, operasjonalisere det inn i avdelingens mål, og fordele det ut på ansatte, og ut fra de målene som blir gitt den enkelte ansatte, legger på kompetansekrav, og i medarbeidersamtalen legger på for eksempel kurs, hvis det ting man ser man trenger for å heve kompetansen. Løsningen har også gode verktøy for HR til å kunne følge med på prosessen. Vi ser at det jo kanskje ikke alle ledere som følger prosessen til punkt og prikke, så da det mulig for HR til å kunne pinpointe tiltak hvis det behov for å følge opp litt ekstra med en gitt avdeling og lignende, og kunne ha en helhetlig oversikt over status på prosessen. Så har løsningen en egen opplæringsside for ansatte, og der kan man både merke om noe obligatorisk å gjennomføre, og eventuelt legge inn andre aktuelle eller kurs. Og det var nevnt tidligere, så det noe med å myndiggjøre og gi eierskap til den ansatte til å kunne følge opp sin egen utvikling. Samme her. Den ansatte har tilgang på læringsbibliotek og kan utforske muligheter direkte i oversikten. Og så det også et karriereverktøy i løsningen. Som nevnt, rapporten framhever viktigheten av å synliggjøre karrieremuligheter, ikke bare knyttet til ledelse, men også til fag. Og det noe i hvert fall jeg ser på min arbeidsplass, at det en mye større grad av folk som gjerne ikke ønsker seg lederveien, men at de ønsker seg en karriereutvikling, som gjerne går i et mer faglig spor. Så her ser dere et eksempel på en karrierevei som går fra byggleder til prosjektleder til fagdirektør. Og på den enkelte rolle så det mulig å legge inn en beskrivelse, hvilket jobbansvar som følger med, utdanningskrav, kompetansekrav og så videre. Og da kan den enkelte medarbeider også lage seg sin karriereplan sammen med sin leder og følge det opp selv. Man kan legge inn roller og stillinger som man ønsker å jobbe mot, og få oversikt over hvilke aktiviteter og kompetansehevingstiltak må jeg gjøre for å få den rollen, og å kunne følge med på når du faktisk gjennomfører det, og se hvor langt vekk er jeg fra å kunne oppnå kravene til denne stillingen jeg ønsker. Så det også i løsningen mulig å be om løpende feedback fra leder, sånn at i staten så har man gjerne typisk den årlige medarbeidersamtalen, men løsningen også legger til rette for at man kan be om en-til-en-samtaler for å kunne løpende følge opp med hvor man på en karrierevei, for eksempel.
Så sa jeg at DFH er en helhetlig hårsuite, så bare for å sy dette litt sammen i prosess, så har du en type eksempel på en løpende medarbeideroppfølging i løpet av året. Virksomheten setter retning og stiller krav til kompetanse. Hvilke kompetanse trenger vi om 3-5 år for å oppnå de målene vi skal. En ansatt rekrutteres på bakgrunn av sine kompetanser og ferdigheter opp mot virksomhetens krav. Man gjennomfører typisk en prøvetidssamtale rett etter man har kommet inn, og så starter man de årlige medarbeidersamtalene der kompetanse automatisk hentes inn av leder. Det settes opp arbeidsmål i tråd med virksomhetens mål, og det etableres utviklingsplaner for å øke kompetansen. Så kan den ansatte selv ta ansvar for egen kompetanseutvikling, som nevnt. Men leder har jo også selvfølgelig mulighet til å følge opp den ansattes kompetanseutvikling for å følge med på at den har en ønsket progresjon. Med dette så, og ansattes eierskap så får man også den arbeidsgiver får sikre leveransen, arbeidstaker får motivasjon til å øke utvikling av kompetanser, og virksomheten når sine mål. Så er løsningen til slutt løsningen satt opp sånn at man får mulighet til å bruke funksjonalitet som støtter virksomhetens behov. Alle virksomheter er ulike, og vi ser at det er ulik modenhetsgrad, det er ulik kompleksitet, størrelse og så videre, sånn at det er fullt mulig, og noe vi anbefaler, å ta en stegvis tilnærming. På steg 1 så oppretter man en kompetansekatalog, der man får oversikt over kompetanser. Og da kan man ta i bruk disse løsningene for enkel medarbeidersamtale, prøvetidssamtaler og tilgang på læringsaktiviteter. Ønsker man å ta et steg videre, så oppretter man jobbkatalog og knytter kompetansene i kompetansekatalogen på roller. Da får man også utvidet funksjonalitet i forhold til mål- og utviklingsplaner, kompetansevurdering, som jeg viste, karriereverktøyet og tilgang på læringsaktiviteter basert på kompetansekrav i rollen. Så er det tredje nivået. Da tar man i bruk det som kalles jobbprofilbyggeren og oppretter jobbprofiler. Og da beskriver man alle de viktige elementene i en rolle. Og når man har gjort det, så kan man også bruke dette i rekrutteringsprosesser. Man får en forenklet utarbeidelse av jobbrekvisisjon, for virksomheten har allerede definert hva man skal ha. Og det samme med stillingsutlysning. Det gir også muligheten til en ansatte til å bli kjent med egen rolle. Altså, hva jobbprofil er det min rolle har, og hva krav stilles det til meg på kompetanse og så videre. Og også i større grad gi den ansatte mulighet til å utforske nye muligheter internt. Takk for meg. Takk skal du ha, Julia. Du, er du her utover dagen? Hvis det er noen som har noen spørsmål, så er det bare å finne deg i mingelområdet. Ja,